Hei, Kavan Husaini. Velkommen som ny Skeispiller. Tusen takk. Kunne fortalt litt om deg selv, bakgrunn og så videre. Du har jo spilt i Askim tidligere. Ja, jeg har spilt i Askim i fjor. Jeg har spilt før for Molde, som juniorspiller. Og så spilt nesten to sesonger for Treff. Mm-hmm. Så, første klubben var jo Åndalsnes og IF. Så flyttet jeg ut til Askim på grunn av studiet og egentlig fotball. Jeg spilte et år der, og så kom jeg hit. Ja. Ja, var du toppskårer i Askim i, i fjor? Ja. Mange skåret du da? 18. 18, ja. Spilte du alle kampene, eller var du... Jeg spilte alle kampene. Det var en gang jeg ikke spilte. Okay. Ja, jeg vet ikke. Jeg vet at jeg spilte alle kampene. Jeg vet ikke om jeg spilte liksom, alle møtter. Ja, ja. Hvordan synes du tempo sånn er i forhold til... Det var fjerde divisjon med Askim. Nå er det to hakk opp i andre. Når vi spiller 11 år, for stor bale, så synes jeg det går ganske greit. Men når vi går med fotballen, da må jeg... Da må jeg holde meg oppe, for det går veldig kjapt. Ja. I tillegg så er jeg ikke kjent for mitt overblikk, så jeg sliter jeg med det. Ja, riktig. Vi har jo sett en video av deg på YouTube, og det ser ganske bra ut da. Du er god til å skyte. Jo, takk. Det er kanskje min største styrke. Ja. Ja. Har du trent mye skuddtrening de siste årene? Ja, for første gang jeg så Ronaldo spille fotball, da fikk jeg kjærlighet for fotball og ville satse siden dagen. Og det var nesten 15 år siden, og da gikk jeg ned på banen alene og pugget på det skuddet jeg skulle ha, samme skudd som meg. Og etter 3-4 år så har det fungert. Ja, det, ser jo, det blir jo spennende å se om du klarer å få det ut i kamper. Du, du håper å selvfølgelig være med fra start i, fra første serierunde. Ja, det er det som er målet, og nå er jeg ikke formet på topp, men jeg er langt unna faktisk, og jeg tenker på at jeg nå er veldig syk, og så toppformen, jeg trenger kanskje 2-3 måneder, det er det, takket på kondismessig og gå litt ned i vekt. Ja, riktig. Ja. Hvordan er det, bor du i Askim, kommer du til å flytte til Oslo, eller å skaffe hybel her? Jeg kjøpte hus der, og foreldrene mine og familien bor der, og så... Jeg pendler nå, akkurat nå pendler jeg, men mest sannsynlig skal jeg prøve å få tak i hybel, for det blir veldig tungt å pendle 5-6 ganger i uka. Ja. Da går det nok utover på destinasjonene etter hvert. Ja. Du regner med å skaffe deg jobb i Oslo, da? Ja, det har vært veldig bra hvis det er klart. Så, ja. Jobb og en hybel der, så har det vært veldig kjent. Da kan jeg fokusere. Ja. Hvilken favorittspiller har du? Det er vel kanskje unødvendig å spørre. Det er vel... Jeg har faktisk mange favorittspillere, men som sagt så er jo Ronaldo nummer én. For det er ikke bare for det, Ronaldo, men for det var virkelig han som fikk med... Når jeg så han underholde publikum på TV-en og sånn, så fikk jeg virkelig kjærlighet på fotball. Og det, han er nummer én, og så har jeg mange andre favorittspillere. Men han er nok helt på topp. Ja, ja. Hvilke ambisjoner har du for sesongen, Isleid? Jeg personlig valgte jo Skeid, for jeg har hørt veldig mye om at de er veldig flink på spillerutvikling. Så det var, jeg bestemte meg for lenge siden, jeg skal finne en klubb som kan hjelpe meg å bli bedre. Og spesielt med, som sagt, overblikk og litt sånt avslutningsmessig, og sånt, som kan hjelpe meg å bli mye bedre fotballspiller. Og jeg tror Skeid er en perfekt klubb på akkurat det der. Og personlige mål er jo å score ett mål hver kamp som jeg spiller. Det har alltid vært, uansett om jeg begynte å spille fotball, det har alltid vært målet mitt. Fordi jeg vet at i løpet av 90 minutter så får jeg minst en sjanse, og jeg er fokusert, så setter jeg det. Og da kan jeg score et mål. Så det er målet jeg forstår. Lykke til med sesongen. Tusen takk.